President, på vegne av Høyre, Kristelig Folkeparti og Venstre så tar jeg opp mindretallsforslaget i finanskomiteen herved. Dette først og fremst for å gi ros til de i Fremskrittspartiet som har fremmet forslagene. Det ingen tvil om at i Høyre så hersker det en betydelig irritasjon, en stor utålmodighet i forhold til å redusere det norske næringslivets administrative kostnader, som har utviklet seg dessverre ikke så mye som man kunne tro, når Børge Brende og Bondevik II-regjeringen hadde ansvar for dette, hvor man hadde klare målsettinger om 25% reduksjon innen, jeg tror det var 2012. Det klart at denne regjeringen, har gått vekk fra å ha en prosentvis mål, og dermed så blir det bare en slags vanlig la-skure-politikk over målsetningen om dette. For det er klart at jeg mistenker at et flertall av, eller veldig mange av de rødgrønne politikerne ikke å brenne for å redusere byråkratiet. Jeg mistenker veldig mange av dem for faktisk å bidra til å øke byråkratiet, for man har en generell mistro til mye av det private næringslivet. Man har en stor mistro til gründerne, og dermed så blir det økte, logisk nok, krav til rapportering for å unngå det man tror at vil være skadelige for samfunnet på andre områder. Det gjør at regjeringen ikke er nok pågående i forhold til forenkling. Det gjør at regjeringens og stortingspolitikere ikke er pågående i forhold til kampen for forenkling. Rett og slett fordi det er andre områder som de har større omsorg for, og dermed lar man det skure gå. Og man ser jo på den Rambøll-rapporten som nå regjeringen har lagt frem, som viser at man faktisk går i ring. At de siste årene så har altså den administrative kostnadene for næringslivet gått ned med 0,5%. Og det er faktisk ting som tyder på at for å komme ned, for å finne den reduksjonen på 0,5%, så er det noen som påstår at noen ting er tatt ut av hele beregningsgrunnlaget for på den måten å oppnå en reduksjon. Men hadde man tatt med flere elementer, så hadde man fått den økningen som næringslivet rapporterer inn til Stortinget, til departementene, om at de opplever i sin hverdag. Høyre har et eget forenklingsutvalg som jobber med å gjøre hverdagen lettere for småbedriftene, for de større bedriftene, for enkeltmenneskene. Og vi har større ambisjoner enn det både finansministeren legger opp til det, og for så vel næringsministeren som har mye med dette å gjøre. Nesvik siterer deler av flertallets innstilling i komiteen. Hvis man går akkurat der han slutter, så avslører etter min mening flertallet en grenseløs systemlojalitet og en grenseløs tillit til statsetatene. Flertallet syner også til brevet fra Finansdepartementet der det har vært understreket at departementet, herunder skatteetat og tollvesenet, kontinuerlig tilstreber å ha fokus på brukerorientering osv. Med andre ord, altså, slapp av, dette ordner seg. Departementet jobber dag og natt for å gjøre det enklere. Jeg tror, og Høyre tror, at mye av det forenklingsprosessene kommer fra næringslivet selv. Og en del av disse forslagene som Fremskrittspartiet målbærer, som er tverrpolitisk enighet om, som brukerorganisasjonene har kommet opp med, jobber inn igjen, de blir avvist. Det ene etter det andre fra departementet. Så det er klart at man ser gjerne litt andre områder og en annen målsetning enn oss andre. Statens pålegg til det private næringsliv har anslagsvis over 50 milliarder kroner som det pålegger norske næringsliv å ha. Det er betydelige midler. En 10% reduksjon av det ville frigjort 5 milliarder kroner som private bedrifter kunne da brukt til helt andre ting. Det gjør altså at grunnen til at Høyre stemmer mot FrP sine forslag, er at de kommer litt stykkevis og helt. Vi mener at det er på sin plass å lage en helt ny melding på dette her. Forslaget som Høyre, KrF og Venstre har fremmet som en mindretallsforslag, som FrP støtter subsidiært i dag, det viser altså at vi ønsker at regjeringen får tid på seg i forbindelse med statsbudsjettet 2011. Det bør regjeringen ha som mål. Giske er ny som statsråd. La oss håpe han har også tid til å modernisere, og ikke bare springe rundt på møter og høre på uten å gjøre noe med det.